Jeg heter Salve, og jeg i Klaksvik, og jeg er Búskaparleiðin, Búskaparbreytene av Handilsskúla Kambsdali. Jeg søkte inn av Búskaparbreytene, tog at jeg vil gjerne ha større innleid, og jeg visste til at interessen som er innenfor handel og innenfor banka. Og ta i sånn at Handilsskolen det ideelle som atlas vujar innenfor det fag. Jeg er av Búskaparleiðin, og det som jeg kjenner Búskaparleiðina til at vi får mer inn i rockskapen, og så kan vi først til og hver ser, og så kan man vite kan man få bedre vinning og tydligt. Så det ikke rockning jeg gjør, og minimal og metaller for et annet sort. Rockning har man alltid dama vest, altså det fag som alltid dama, og gjennom Folkeskolan, og gjennom vei Arne her til. Og så det alltid budskap som et nytt fag for meg, og det dommer rettelig vel til at kommer inn alltid vi skifter, og rettelig interessant at vi gjør. Jeg viser at det videne som jeg kommer få her i Handilsskolan, kommer jeg bruke i praksis søttene, og det er aller helst innenfor bank eller handel, og jeg vil lære langt hvordan du arbeider i rockskapet, og hvordan du først inn av marknadsføra, og alt det som vi lærer til høyskolen jeg kommer bruke til i praksis søttene.